jobben min jo å dekke pressekonferansen, alle pressekonferansene helt frem til finalen og vinne finalen, etter finalen. Vi på pressekonferanse 25, tror jeg. Vi startet med Moldova, avsluttet i går med Ukraine. Så nå vi liksom på del 2 av semifinale 2. Så det har vel vært, hvis vi ganger da, hvis det 5 seter her, cirka. 20 ganger 25, da vi oppe i 125 mennesker. Det blir nok et skal vi si 500 kanskje? 500 folk som innom og hilser på. Nå det da Nederland, men vi litt usikre på hvordan det kommer til å gå, for vi har hørt noen rykter om at det ikke gikk så bra på prøvene, så da kan det hende at hun ikke dukker opp. Dutch delegation, and we would like to inform you that our entry for the Eurovision Song Contest, Sineke, will not attend at this press conference. The reason is that she had problems with her voice the last couple of weeks, and that's why she's not here. On advice of her personal doctor, we decided that she needs to speak as little as possible, and therefore we decided that she's not here. Are you scared that she will actually lose her voice if she will attend to a press conference? Yes. We can make a photo moment, and hopefully we can get her over here somewhere in about a few minutes, and then we can take a few pictures. That's possible. I think we should give her a big applause again. Well, she looks really okay then. They were there, so it took 10 minutes. So your guys are really, really good. That's good. Thanks. Ja, det var da denne australske radioreporteren som har kommet hit fordi han dekker da hele Australia. Det bor mange forskjellige typer I Australia fra forskjellige land, så han dekker da alle land. Så han min go-to guy når ingen andre stiller spørsmål. Da er det Simon Burke from Australian Radio. Så jeg og han, vi er der, vi er close, altså. Romania will be here in a couple of minutes. Paula Selling and Ovi. They will attend in a couple of minutes. They are on their way to the press conference area. Så nå det jo litt på overtid igjen, det jo alltid litt på overtid. Det skal jo være halv, og nå klokka 4:30. For sent igjen. Da ryker schedule. Jeg liker ikke når vi liksom faller bak på tid hele tiden. Urutinert. Han en nordmann, så det vært litt morsomt at han å snakke litt med han litt ekstra. Men det kan vi ikke. De får jo kun 30 minutter nå her, 10:30. De trege. Kanskje rumensk tid. Please welcome from Romania, Paul Selig and Ovi! Tell us about the rehearsal. How did that go? So far, so good. We're actually very happy, especially with the sound. And of course, since it's the first rehearsal, there's a few things with the camera which needs to be worked out. Yeah, but basically we felt great. Thank you for the hospitality. It's amazing what's happening to us. It's a pleasure to work with the technicians that you have. It's amazing. Thank you very much. Nå det sjukt varmt der hvor pressekonferansen Så i sted så hadde vi Miro fra Bulgaria, og han satt jo og svettet og drakk et par liter vann. Hvor mange oppi nå da? Jeg husker ikke helt, jeg. Vi sjekker. Jeg tror det en snart 30. In short time, it will be John Lillegreen and the Islanders from Cyprus. Mellom hver gang så har du ikke så mye tid da, det jo 5 minutter, så da det egentlig å lese litt på det du har gjort. Snakke med litt folk og sjekke om de har, om det noe sånn last minute info eller gossip. Nå kommer det faktisk en delegasjon fra Kypros, og der det med en norsk jente. Det som det spesielt at de møttes på internet. The internet. Det kjempekjekt å ha norske lydfolk og norske filmfolk, for de så kjempegod. Så det helt fantastisk. Jeg så imponert med NRK. Helt fantastisk. And Johnny, can you translate that? Thank you for being so nice to Thank you so much. We're gonna see you. Yeah, we will see you next time. We'll after have the second other rehearsal. Kind of yeah, that we'll have the more big official one. Yeah, the more okay. official. Så det var da Head of Delegation som sa at de var fornøyde, de fikk sitt, og så møtes vi igjen når det prøve nummer 2. Og fansen jo her fortsatt, sånn som hun som sitter helt foran i, hun enig foran I rullestolen, hun har vært der på alle pressekonferansene. Og det begynner å bli, nå det vel 35 eller noe. Ja. Og det jeg synes litt morsomt da, det jo at det bare menn her. Det bare pressemenn. Hvis du nå titter litt ut, nå det ikke så mange her da, men det 99% menn da.
Og det som også morsomt, når det kommer veldig flotte, fine, feine damer, så ikke de det mest interessante for alle. Sånn som I går så hadde vi da Hviterussland, Belarus, som har en gruppe på 3 jenter og 2 gutter. Og jeg tenkte at da blir det bra stemning, kjempevakre damer og sånn. Men det var jo ingen av gutta her som var noe interessert. Det var jo kun meg og de 2 norske kameramennene. Ja, det ble hyggelig for oss da, men det mye menn her, det 90% menn, og ja, de liker nok mest Miro fra Bulgaria og par som også likte han veldig godt, han fra Israel. Da blir det jo, det blir mer jenter på oss da. There will be a break for 20 minutes and then we will come back with Croatia. Skal jeg si, det er en forskjell fra å jobbe med nyheter, men det veldig, veldig morsomt. Det bare glede, vet du. Det bare glede. Hvor mange pressekonferanser har du hatt nå? jeg har mistet tellingen, men jeg kanskje 35 nå da. 40 ganger minutter ganger 32. Quiz for deg der hjemme.